Hei, mitt navn er Rune Fardal. Jeg studerer psykologi, og jeg skal i dag snakke litt om begrepet falsifikasjon. Det er et begrep som vi benytter i forbindelse med hypoteser, og en hypotese er en antakelse om et forhold i den verden vi lever i. La oss se på en enkel hypotese som lyder som så. Ingen legoklosser er røde. Ingen legoklosser er røde. Det er to måter å angripe en slik hypotese. Det ene er å finne bekreftende premisser, altså finne klosser som ikke er røde, som da vil bekrefte den hypotesen. Det andre er å søke å falsifisere den, altså finne klosser som er røde, og dermed vise at hypotesen som så ikke er riktig eller feil. Og når det gjelder å søke å bekrefte en slik hypotese, så er ikke det vanskelig. Det finnes et uendelig antall legoklosser som ikke er røde, og som dermed bekrefter hypotesen. Jeg kan finne et uendelig mange klosser som bekrefter. De sier ikke at hypotesen som så er sann, men de bekrefter den. Hvis vi nå går inn og falsifiserer en hypotese, så betyr det at vi leter etter noe som gjør at hypotesen som så ikke er sann. Og i motsetning til å finne premisser som bekrefter hypotesen, som kan være uendelig mange, så trenger bare en eneste rød klosse for å falsifisere hypotesen. En klosse viser at hypotesen om at ingen legoklosser er rød er feil. Dette var et veldig enkelt en enkel beskrivelse, men prinsippet er ekstremt viktig. For i svært mange situasjoner hvor fagfolk kommer opp mot ulike hypoteser som de søker å finne ut av, så går de ensporet inn og søker bare å bekrefte premissene som bygger opp under en slik hypotese. Og man kan finne uendelig mange premisser som støtter en slik hypotese, slik vi så med masse forskjellige klosser med forskjellige farger. Mens det trengs bare én rød kloss, én premiss som ikke stemmer med hypotesen, og så er hypotesen feil, eller må gjøres om. Og dette har store ringvirkninger i mange forskjellige deler av samfunnet. Domstolene, hvis en dommer får en antagelse, altså en hypotese om den antatt tiltaltes skyld eller ikke, og begynner å forfølge skyldspørsmålet, lete etter ting som stemmer med den hypotesen, så kan justismord være ganske kort vei unna. Hvis barnevernet har en hypotese, får inn en sakkyndig psykolog, og ber denne utrede om den hypotesen er riktig eller ikke. Og så har vi da eksempler på at mange sakkyndige psykologer, de leter da etter premisser som bekrefter hypotesen. Og så sier man, ja, hypotesen var riktig den. Det er nok sånn. Men så har man ikke sjekket om det finnes én premiss som ikke stemmer med hypotesen. Altså, man har ikke prøvd å falsifisere hypotesen. Og da kan det gå rimelig galt. Da kan en hypotese legges til grunn som fakta, som sannhet, uten at man har undersøkt om det faktisk kan være slik at det er noe som tilsier at hypotesen er feil. Man har ikke prøvd å falsifisere. Og det kan få alvorlige konsekvenser. I en domstol kan det være justismord. Og tidligere lagmann Lange Nilsen har jo avslørt titalls
av justismord i boken til Bratholm på 2008. Sakkyndige psykologer, vet vi fra mange saker, har bommet grovt fordi de har forfulgt en hypotese uten å prøve å falsifisere den. Man har til og med opplevd situasjoner hvor den ene part har prøvd å komme med opplysninger som opplagt falsifiserer hypotesen, men der den sakkyndige psykolog nekter å ta imot slik får hypotesen negativ informasjon. Da må det gå galt. Derfor er falsifikasjonsprinsippet så viktig når det gjelder å finne ut om en hypotese stemmer eller ikke. Det er altså veldig lett å finne uendelig mange premisser som støtter en hypotese. De sier ikke at den er riktig, men den støtter hypotesen. Mens du trengs bare en eneste premiss for å vise at hypotesen som sådan er feil. Og hypotesen vi hadde i dag, ingen legoklosser er røde, er feil. Ha en fortsatt fin dag.